Øks er, om ikke det første, så i hvert fall et av det eldste redskapet menneskeheten vet om. Og hva og blir brukt til høgging, skjæring og hamring, og særlig for temmermann er jo et umistelig redskap. I dag er mye av det økse kan gjøre overtaket til annet redskap, og det er ikke alt så mange øksesmeder heller. For økse blir i dag maskinlaget. En av de som enda kan kunst til å smi en øks, en Johan Johansen på Fagernes. Men ikke han engang smir selve øksehugget lenger. Det har maskinen overtaket. Han Johansen bygger opp nye økser og biler til gamle øksehugget. Når den har varmt den gamle øksen i avlen, smir den ut underlepen med maskinhammeren og kapper vekk overflødig material med en meisel. Underlepen er den neste delen til gapet der det nye øksestålet skal legges inn. Når øvrelepene sveiser på, det gir de i dag med moderne sveiseapparat, blir begge lepene strekte med maskinhammeren. Det oppvärmde äggstålet blir lagt i gapet, och efter någon slag med maskinhammaren bär det in i avern med allt samma. Men först ströjen Johansen borax på öksi, för denna gången ska gödden och stål svejsas samman. Boraxen hindrar slagdannelse og får sveisen til å bite. Etter kraftig oppvarming sveiser han Johansen øks rundt i maskinhammeren. Bror Hassen Arne hjelper til med storslegga når kverken på økset skal formes til med setthammeren. Arne Johansen er den eldste til brødratten, og han med en kjent øksesmi, men han har gitt seg med smiingen nå. Etter sveisingen står selve øksehammeren for tur. Etter at den er varmt i avlen, blir den smidd til, både under maskinhammeren og på ambulten. Høl i hammeren justeres med en kil. Kilen blir bytt med et taugnevør, det kaller,
John Johansen kontrollerer at skaftet høres slik det skal være. Det er viktig at vinkelen mellom hugge og skaft er rettig, hvis økse skal balansere godt. Så er økse klar til å slipast og hælast. Han Johan Johansen skal nå stålsette ei laftebile. Hun er større enn ei vanlig øks og har mye breiere blad. Han begynner med å legge inn stålet. Så strøy inn på boraks og varme alt sammen opp i avlen. Når bilen er varm nok, sveiser han hele greia under maskinhammeren. Bror av snarene hjelper til som oppslager at. Bilen blir strekt enda mer rundt i maskinhammeren. Og jamnast til slutt på ambulten. Han Johansen sikta etter blad for å se om det er beint. Så blir bila slipt på smergelskiva. Just hugge.
ser jeg blankslipen hele økse. Nå står det beratt å hæle bilen. Økse varmes sakte og forsiktig opp til glødefarga lys kirsebærau. En viktig del av hælekunst er å se på glødefarga når stålet er rettig temperatur. Så bråkjølast står det i hælvæske, i dette tilfellet paraffin. Etter hælingen lyt bilen anløpast, ellers blir stålet for sprøtt og hardt. Stålet blankpussast, og bilen varmest opp på et varmt stålstykke. Oksydfarget på bilen forteller når anløpingen er ferdig. Så kan bilen gå til laftehøggeren som skjeftet og setter opp eggen selv.